tur igjen. Skal til Lunde en tur og gå opp en topp som jeg hadde lyst til å gå opp en stund da. Gygrestolen, for de som har hørt om det. Jeg tenkte jeg skulle ta en liten tur opp dit med drona, så se om jeg får noen bra shots. I dag ser det ut som det bra vær. Det er ikke sånn kjempebra temperatur, det 3 grader, ifølge bilen her i hvert fall. This is the hour, the darkest place. Dante's Inferno, the devil's maze. It's a good world. Der, ser du de. Det bra stigning her i hvert fall. Se om det verdt det når jeg kommer på toppen da. Jeg tror det. Avkjølelse etter turen opp i hvert fall, det her. Fy. Det blåser. Sinnssykt fint da. Så nå er det bånd gass nedover. Det går like radig ned som det gikk opp.